Så når du da kommet inn på Thunkable, så bør du starte med å lage en ny app. Du trykker på Create New App der. Alt foregår jo på engelsk, så. Og det vi skulle prøve oss på først, det var et program som viste bilder. Så vi kaller det for Bildeviser. Jeg kan kalle den 2020, fordi jeg har en bildeviser fra før. Og så Create. Og da åpner den opp grensesnittet for programmering. Og det er jo en litt sammensatt skjerm her. Og du vil sannsynligvis ikke ha alt som jeg har her, men du vil ha det meste. Så hvis jeg midt i skjermen her, så ser du noe som ser ut som en mobil. Og da kan du legge ting inn i skjermen som du vil se når du kjører programmet. Og det første vi skal ha inn der er en komponent, og vi har komponentene igjennom her. Ser du at programmet heter Bildeviser 2020 der. Og så har vi Screen 1. Det er altså den første skjermen. Vi kan ha skjermen etter hverandre her. Og det første vi kan gjøre det er å gi den skjermen et annet navn. Og hvis vi skal gjøre det så går vi her borte og så trykker vi på den. Og så sier vi hva vi skal kalle den for bilde. Vis bilde for eksempel. Og da trenger vi noen komponenter inn i den skjermen her. Hvis du vil lage flere skjermer, så kan du trykke på pluss der. Vi trenger image i mage. Hvis du søker inn i søkeboksen der, så finner du ting ganske lett. Så slipp du bare den, ta fot inn og slipp den inn i der. Og da ser du at den heter image 1. Og vi skal ikke gjøre noe særlig med den foreløpig. Og så trenger vi en merkelapp. Det er det du brukte å skrive en tekst som står på skjermen. Og på engelsk er det merkelapp label, og den drar vi inn her, og så når du ser, du prøver å slippe den inn i her, så bytter fargen til blå. Hvis den ikke gjør det, så vi skal ha den merkelappen oppe på toppen der, og du kan endre størrelsen på skriften, la oss si til 25, sånn at du får en stor tekst der. Og du kan gi den et annet navn, men vi kan foreløpig bare kalle den for label 1. Så kan du skrive inn her det som skal stå i den merkelappen. Du kan skrive viser, bilde, nummer. Så har vi en liten tekst der til å begynne med. Det er jo ingenting inne i bildet. Da. Vi skal ha enda en komponent, og det er en knapp på engelsk button. Og det er noe du kan trykke på for å få programmet til å gjøre ting. Så jeg tar og flytter på den, og så ser du at... skrevet, men vanligvis så får du opp en sånn blå strek. Du kan også gå her og bytte på rekkefølgen, sant? Så du, her inne i det bildeviser skjermen, sant? Hvis jeg flytter her, sant? Så vil jeg få det på rett plass. Og den skal jo ikke bare skrive button, vi skriver bare nest på den, eller bytt, for eksempel. Du kan gjøre ting for å endre farge og sånt her. Veldig lett bakgrunnsfarge. La oss si vi skal ha en sånn. Ja, den var veldig stygg. Og så kan du endre forgrunnsfarge eller bare tekstfarge, sånn som er her. Vanligst er svart, sant? Så vi har en lysknapp. Den, for eksempel. Og forskjellige andre ting kan du også gjøre her. Men nå har vi de tre komponentene som vi trenger i programmet. Så hvis du trykker på preview der, forhåndsvis, sant, så ser du bare at den viser bildenummer, og så bytt bilde. Det går an å trykke på den, men det skjer ingenting. Så vi går tilbake til edit igjen. Så ser vi videre på programmeringen i neste video.